Om medias narrativ av falske nyheter, en tankekrimvideo essay. Del 4. Propagandaens virkemidler. La oss starte med en gang med en tankekrim og si. Propaganda er ikke positivt eller negativt, men et nøytralt virkemiddel for å skape ønskede holdninger. Det er motivene og moralen til skaperen av slik propaganda man bør vurdere. Propaganda er på en måte derfor i øyet som ser. Støtter man det som blir sagt, er det informasjonsformidling. Støtter man ikke det som blir sagt, er det propaganda. Så nå, la oss påpeke propagandiske virkemidler så vi kan kjenne dem igjen. Hva bevisst manipulering av folks følelser og tanker ved hjelp av sterke virkemidler faktisk er. Vi starter med klisjeene. De velkjente tropene som man automatisk assosierer med propaganda, som de fleste ville kjenne igjen raskt. Og så går vi til de mer moderne etterpå, som vi er kanskje ikke så trent til å legge merke til. Vi vil videre utdype og eksempelgjøre i senere episode hvor vi snakker om dokumentarsjanger. Partisk informasjonsformidling. So look, if you want to talk about problems, you know, let's talk about Trump's family. I mean, come on. This is so these guys are amazing. Fremlegging av en side av saken, men utelaten andre, er nok den vanligste formen for propaganda. I krigspropaganda var det ikke normalt å drøfte om for eksempel nazi-tyskere hadde noen poenger. Man skulle vise at de var totalitære, ondsinnede og en trussel for resten av verden. Dette ser vi fortsatt i filmer. Det er sjelden man ser i moderne filmer at nazistene var gode på bunn, eller at det var noe bra med nazismens ideologi. Tenk deg den furoren det ville blitt hvis for eksempel jeg skulle finne på å relativisere nazismens ondskap, finne på å si at Hitler var god på miljøsaker, eller var flink med å skape samhold i majoritetsbefolkningen. Best å la slike ideer ligge død. Poenget er at det er et velkjent propagandavirkemiddel å vise en klar, sort-hvitt, dikotomisk beskrivelse av virkeligheten. Voice of God. Voice of God er en dokumentarfilmsjanger virkemiddel de fleste av oss kjenner igjen. Det er den fortellerstemmen som forteller oss om dem. Voice of God er en upersonlig, anonym stemme som forteller oss om hva vi ser og hva det betyr. Den forklarer oss tydelig, eksplisitt, hvordan vi bør reagere på dette. Vi er fri! Det er fred! Et Norge i tindrende glede har feiret sin gjenfødte frihet i disse hektiske dagene. Vi har jublet ut i den gryende vår alle de lengsler og håp hver norsk kvinne og mann har båret i sitt hjerte. Dette var veldig vanlig i klassisk dokumentar fra 1930-tallet og propaganda. Ofte vil man få følelsen av at denne fortelleren er objektiv, fordi man kan ikke få negative eller positive assosiasjoner til stemmen alene. Vi vet jo ingenting om den. Vi finner den fortsatt brukt i mye reklamefilm og informasjonsvideoer. Bruk av kjent eller anerkjent person som vekker tillit. Extremely dangerous questions, because with our present knowledge we have no idea what would happen. Even now, man may be unwittingly changing the world's climate through the waste products of his civilization. Vi har snakket tidligere om etos i del 1 og del 2 av vår essay. Det er når noen med autoritet snakker til oss, og vekten av talers karakter og eller ekspertise skal vekke tillit. Voice of God er en slik type. En annen er når man bruker kjente eller anerkjente personer som vekker tillit. Vi leser stadig artikler om ekspert sier noe om noe. Det er utrolig mange eksperter på utrolig mange saker. Hva som gjør dem eksperter kan være at de har en utdannelse innenfor feltet, eller kanskje bare skrevet en bok om tema. Du og jeg kan ikke bli eksperter ved egen studie, må du notere deg. I alle fall ikke hvis du sier ting som går imot narrativet som skal skapes. Det kan også være bruk av kjente og kjære karakterer som Donald Duck eller en annen kjendis. Informasjonsvideoen 15 000 volt dreper, en kampanje fra Bane NOR, brukes to kjente norske influensere, trolig for å appellere mest til et yngre publikum. Begge disse influenserne er mest kjente for å være morsomme og ikke ta seg selv så utydelig.
Men barn og unge, som denne videoen ment til, vil trolig oppleve et tillitsforhold og identifisere seg med disse to mer enn en voksen ekspert. For å dra inn litt semiotikk igjen, kan man hevde at slike informasjonsvideoer bare et synonym for propaganda. Men vi reagerer ikke negativt på det, fordi den formidler ønsket adferd. Bare avvik ønsker vel at barn og unge skal drepe seg selv ved å vanke uvitent på en jernbane. Gjentagelse. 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 The oblique paradox of propaganda is that the lie in the throat becomes, by repetition, the truth in the heart. John Grierson. I 15.000 volt dreper-videoen kan vi igjen se at man bruker gjentagelse i samme video. Klippet av telefonen, headset og skoen som brenner blir vist flere ganger. Ved rask repetisjon vil dette da lettere huskes. Men gjentagelse kan også være i hvor hyppig vi blir utsatt for informasjonen. Som med reklame. Det ikke bare påvirkningen av den enkelte titting som skal ha effekt. Det at vi kontinuerlig ser den på TV, video, aviser, internett, igjen og igjen. Bruk av slagord. I reklame vet vi om slagord. Bare å si et slagord for et produkt vet mange hva det vi snakker om med en gang. En dråpe nok. Sannsynligvis den eneste brusen vil ikke hjelpe på annet enn tørsten. Et lite stykke Norge. Vi vet hva produktet uten at produktet nevnt. I politisk propaganda fungerer det på samme måte. I want you to panic. I'm with her. There is no planet B. The future is female. Listen and believe. Ann Coulter i sin bok Demonic, How the Liberal Mob is Endangering America, 2012, har en liste over diverse slagord venstresiden har hatt opp gjennom årene. Her de. Coulter hevder at høyresiden ikke har slike slagord. Det nok en sannhet med modifikasjon. Men hva som kan sies, at venstresiden anerkjenner slagordens kraft, og dekonstruerer og analyserer voldsomt når høyresiden bruker slagord. Som når Trump sier, «Make America great again!» «That together we can make America great again!» Ups, det var feil klipp. Denne var det. «Where I'll give you America great again is...» If you're a white southerner, you know exactly what it means, don't you? What it means is, I give you the economy you had 50 years ago, and I move you back up on the social totem pole and other people down. We can make America great again. Whoops! Det var feil klipp. Denne var det. Whether we are black or brown or white, we all bleed the same red blood of patriots. Together, we will make America great again. I Norge husker vel når Siv Jensen sa «Morna Jens!» og knuse de jævla sosialistene. Men andre høyreorienterte slager «Better dead than red», «Skatt tyveri» og mange flere. Men det som aldri så feil at det mye rabalder når de blir brukt. Dette fordi slagord sprer seg og har mye makt i seg. Ved å være fengende. Lange utgreinger om et problem gjør at folk faller av. Et fengende slagord smitter som korona. Eller pesten. Kryssklipping. Vi starter som vanlig med noen herlig frekke kryssklipp. Og vi skal vise den nye regjeringen kryssklippa med et synkende skip tilbake til regjeringen og en tømflue. Men så over til noe nytt innen krøssklipp, nemlig gladklipp. Dette en helt ny sjanger innen krøssklipp, nemlig å krøsse sammen noe fint med noe fint, som setter det fine i et enda finere lys.
Først, krøssklepp en flott keramikkutstilling med en vitamininsprøytning. Krøssklepping skjer så godt som i alle videoer og filmer. Noen ganger er det bare en estetisk ting at man klipper. Men noen ganger er det mye mer agenda bak. Dette kalles krøssklipping eller montasje, og ble perfeksjonert i Sovjet under hva filmhistorien kaller den sovjetiske montasje. I filmhistorieboken til Bordwell og Thompson er et helt kapittel dedikert til sovjetisk film på 1920-tallet. Her er det mye man kan lære om krøssklippingens effekt. Det startet med Sovjet. Som igjen etablerte en filmskole i 1919. I denne filmskolen ble mange anerkjente regissører med på å utforske filmens formidlingsevne og påvirkningskraft. En av de viktigste funnene var av Leo Kultschows oppdagelse av krøssklippingens påvirkning i hva som ble kalt Kultschow-effekten. Kultschow-effekten ble oppdaget ved et eksperiment som var å ta en skuespiller ved navn Ivan Musuhins uttrykksløse ansikt og krysskrippe det med andre bilder, som for eksempel en bollesuppe, en død kropp, et spedbarn og lignende, for så å spørre tilskuer hvordan de opplevde dette klippet. Tilbakemeldingen var at de skrøt av skuespilleren Musuhins fremstilling av sult når det var krysskrippet med en suppe, mens de skrøt av Musuhins fremstilling av tap når de klippet med en død kropp, osv. Kunnskapen de fikk av dette var at et kreativt valg i klipp ville gi publikum assosiasjoner. I praksis kom dette fram i mange av Sovjets kunstfilmer, som Oktober, 10 Days That Shocked the World, hvor Alexander Kerensky er klippet sammen med et bilde av Napoleon og mye annet. Hele filmen er en lang krysskripping for å hylle oktoberrevolusjonen i Sovjet. Men det er mange andre filmer som også kan nevnes, for eksempel Potemkin, En mann med et filmkamera. Andre estetiske virkemidler. Mise-en-scène. Det sies at et bilde kan si mer enn 1000 ord, og dette må man være bevisst på skal man lage potent propaganda. Fra stillbilder til bevegelige bilder er det mye man kan kreativt formidle bare i bruk av lys og skygge, farge, tekst. En bok kunne blitt skrevet med alle disse punktene, og mange flere. Og det har det blitt også. Noen ganger er det bare forandring i kameravinkel for å skape en følelse av forandring, for å opprettholde oppmerksomheten til tilskuer. Det er ofte veldig kjedelig å se et statisk kamera som ikke er i bevegelse. Når ikke jeg danser, bør kamera danse, sa Fred Astaire. Ta bare Donald Trump. Hva slags bilder pleier man å se av han? Jeg vil hevde at de fleste bilder man ser av han, har han en ufordragelig mimikk, ofte med munnen åpen. Og dette er ikke tilfeldig. Studer artikler i avisene og se hva slags bilder de har valgt om personen i artikkelen. Regelen er ikke skrevet i stein, men du vil ofte se at hvis artikkelen er negativ om personen det skrives om, vil bildet ikke vise personen på sitt beste. Men det er ikke bare ansiktsuttrykket som betyr noe. Vinkel på kamera som tok bildet, lyssetting, valg av farge i bakgrunnen, alt kan man brukes for å fremheve et subtilt budskap som vi som tekstforbrukere ikke nødvendigvis tenker over. Dette kalles mise-en-scène i film, og det er mange variabler og mange kreative måter å styre publikums følelser på angående hva de beskuer. Stråmann. Siden vi som moderne mennesker har blitt medievant, er det vanskelig å portrettere saker som svart-hvitt, som vi nevnte innledningsvis. I moderne tid vil ofte begge sider bli representert, men én side vil alltid få mest tid. Som i det ateistiske livssynsprogrammet Folkeopplysningen, bare titlen alene har en propagandaeffekt. Om det er ment ironisk eller ei, kan diskuteres, for i moderne tid får man vel egentlig negative assosiasjoner til såkalt folkeopplysning. Serien har ofte fått positiv tilbakemelding fordi de ofte tar politisk korrekte ståsted på de fleste saker, men de få gangene de har valgt en
mindre populær posisjon, har det fort blitt drevet kronikker i alle aviser. I episoden hvor klimarealisme og klimahysteri skulle tas opp, fikk vi observere hvordan partisk informasjonsformidling fikk preg av såkalt stråmannsargumentasjon. Det var viktig for Andreas Wahl å få representert klimarealisters argumenter, for det var jo dem han skulle vise tok feil. Men han kunne ikke bare gjengi hva klimarealister mener, fordi da kunne jo klimarealister hevde at det var stråmann, altså forenkling hva de faktisk mener. Så Andreas Wahl måtte gi klimarealister muligheten til å si hva de mente var saken. De fikk da si to setninger, og så ble de motsvart med 5 minutters utgreiing. Balanse. Argumenter for slik partisk formidling er at fakta er allerede klar, og poenget er bare å ta motargumentene for å vise hvor dårlig de er. Ved å la begge sider få tale, men bare én side få tale lenge, kan man skape en form for stråmann. Musikk er viktig for å formidle mening og følelser. I avisartikler kan man ikke høre musikk, men i nyheter og dokumentarer og informasjonsunderholdning, infotainment, er musikk brukt. Vi er så vant med musikk i alt vi ser at vi ikke tenker over det. Men sitter man stille og lytter på musikkvalg i en video eller film, vil man fort legge merke til hva vi skal føle. Da vil man fort legge merke til hva man er ment vi skal føle. Skummel musikk skal gi oss frykt for hva vi ser. Trist musikk skal gi oss sorg. Så med bildeklipping kan musikk gi oss assosiasjoner mellom hva vi ser og hva vi skal føle. Vi kan bruke et eksempel. Ta et videoklipp og spille forskjellig musikk bak. Welcome to Jurassic Park. Se hvordan følelsen varierer kraftig bare av valg av musikk. Følte du at du lærte noe av dette? Var dette gammelt nytt? Var det noen propagandiske virkemidler som ikke ble tatt opp? Har du noe å supplere? Vi lytter, Google lytter og PST lytter. Skriv i kommentarseksjonen under. Ikke glem å abonnere på Tankekrim, og del Tankekrim med venner og uvenner, nær og fjern familie. Tankekrim trenger deg. Bli en del av den positive forandringen. Del Tankekrim så du er på rett side av historien. For fremtiden tilhører Tankekrim. Kjemp makta! For våre barn. Dette blir jo da siste tankekrim-video-essay i 2020. Del 5 og 6 kommer en gang på nyåret, men jeg vet ikke når. Men som sagt, det er bare å dele og se på nytt og gjøre alle de tingene der som er med på å forbedre vår plattform og så videre.